her i Nordland og på Helgeland. Masse feststemte mennesker har tatt turen opp hit for å høre på en konsert med Adrian Jørgensen. Det her, Adrian, fortell om det her opplevelsen din her. Det er jo helt, helt fantastisk. Det er jo så artig. Jeg håper alle har kommet hit på grunn av meg, skal jeg si. Men det er jo en fin dag å feire 17. mai på, i hvert fall å gjøre det her. Helgelandskysten utover her. Og det er flotte arrangører, og det er god stemning. Du, har du noen gang vært oppe på et helt oppe og hatt konsert før? Nei, aldri. Og så kommer det så mye mennesker hit, det må jo gi litt inspirasjon. Det er klart det er det. Premiere på Tårnkjelleren, mine damer og herrer. Minnes alle om dagen det gikk og drømte meg bort. Innerst inn så visste at alt kan gjøre noe stort. Man kan jo bare sette og holde tanken for seg selv. Men jeg er ikke en av dem som ikke vet om jeg tør. La meg prøve å svave uten vannet. Om jeg lett vil du ta meg imot. Uansett vil jeg alltid komme tilbake. Vil du være der som skjene går som planlagt. Du må finne en